Hei sånn, i dag tenkte jeg skulle snakke litt om Bombarda, og da spesielt om Inno Bombarda Dup. Min personlige mening at dette verdens beste Bombarda Dup for sjøørretfiskere. Produsert og utviklet i Danmark av danske sjøørretfiskere for sjøørretfiskere. Så sånn sett så det her midt i blinken for det vi driver med. Det altså den klassiske Inno Dupen, og for den som litt kjent med det fisket her sånn, så skiller den her seg ganske drastisk ut hvis vi sammenligner med de klassiske bombardaduppene som ser sånn ut. For det første så har den jo en mye mer dråpeformet fasong, og for det andre så går pinnen motsatt vei. På den klassiske duppen, altså i det tilfellet her Abu Garcia-duppen, så går lina, fiskestena, gjennom duppen og til snella, og så må du lave en overgang herfra og fortom ut av agnet. På Inno så det motsatt. Pinnen peker mot agnet, og den korte delen peker da mot snella. Det som greia med det, rett og slett greia med å snu den pinnen, det det at fortoppen ikke skal henge seg opp i duppen under kast. Og det her det hundrevis av fiskere som har prøvd. Alle mener det samme, det virker som bare det. Den henger seg nesten ikke opp sammenlignet med de eldre klassiske duppene. Den pinnen her sånn gjør det også lettere å rigge. Du fester da altså bare en svivel på toppen som går til snella, og så fester du fortommen i et bittelite øye som i enden av den innostikken. En fordel med den formen her sånn, det gange i vannet. Det at han litt sånn dråpeformet gjør at du kan ha en god hastighet, altså en god innsvevningshastighet på en intermediate eller en slow intermediate dupp, uten at han går i overflata. Bakdelen at det litt mindre kastelengde. Ikke stort, men litt, og særlig imot vind, så den her mindre effektiv på lengde enn det den klassiske utformingen Så det har Inno gjort noe med. De har lavet en nyhet, altså Inno Klikk. Den ser sånn ut, altså litt likere i formen enn de klassiske abu-duppene. Her også pinnen motsatt vei i forhold til den kuleformen her. Altså den her hvor den lange pinnen går mot agnet, så går den lange pinnen mot snella. Så altså en dupp som kaster hinsides godt. Jeg har fisket med denne en god stund nå. Og de siste dagene faktisk så har jeg gått med en 25 grammer, og det kaster altså helt aldeles sinnsides. Så i vind, spesielt når det motvind og når du trenger ekstra distanse, så Inno Klikk helt aldeles suveren og like enkel å rigge som den vanlige, Inno duppen. Her et øye hver ende, veldig enkelt å skifte pinne på nå. Du klemmer ned bare en sånn bitteliten plastikgreie der, og så går pinnen ut, og da kan du bare skifte dupp og sette på en ny pinne. Helt briljant. Bakdelen med den her sånn, det rett og slett på grunn av formen, at den tåler ikke den samme innsveiningshastigheten som det den kuleformet duppen til Inno gjør. Så det to forskjellige dupper med to forskjellige egenskaper og forskjellige bruksområder. Og her det egentlig ikke snakk om hvem av de innoduppene det som best. Det ja takk begge deler, for de oppfører seg på forskjellige måter. Så man bør ha begge typer i skrinet sitt. Så det altså to hovedtyper, og duppene kommer da altså i forskjellige synkegrader. Altså kommer i synk, som ser sånn ut. Den kommer i klare utgaver. Den semiklare slow intermediate, en helt gjennomsiktig, sånn som den her sånn, intermediate, og så kommer den i hvite, som flyt. Så altså intermediate, slow intermediate, sink og flyt. Og jeg kan jo vise fort om litt om hva jeg har i enden nå, og der jeg har et sånn lite bombarda screen som det her. Og oppi her sånn så har jeg masse forskjellige herlige remedier. Det jeg bruker mest,
når jeg fisker med bombarda, er tubefluer i forskjellige fasonger. Selvfølgelig noe i rosa her også. Og den bruker jeg altså i lag med noen ganske små treblekroker. I størrelse 12, 14 og 16 bruker jeg mye her. Kjempefint og enkelt å rigge. Jeg bruker bittesmå gummiang. Den her fra Ovner har jeg blitt veldig glad i. En bitte liten rosa reke. Og den rigger jeg da med en liten enkel krok. For eksempel tidlig på våren, helt blikkstille vann, flyt inn og dupp. For eksempel lang fortom og sveive kjempesakte. Det utrolig kult altså. Jeg har også sånne herlige små wobblere som er her. Det er en variant fra Daiwa. Her er en litt sprekere farve hvis det er møkket i vann og sånn. Den veier bare 1 eller 2 gram eller et eller annet sånt nå. Bitte liten. Og det er jo ganske fett å kunne kaste de agna her 60-70 meter. Det er helt utrolig kult. En annen ting jeg har brukt mye det siste er sånne sluker som er gjennomgående. Inline sluk eller ja, de har masse forskjellige navn. Som jeg rigger på samme måte som en tubeflue. Altså med litt av perle igjen og en treblekrok. Og så har jeg litt sånn forskjellige sandmarker og gummifisker og sånt nå. Og dem bruker jeg da gjerne sånne små 2-3 grams jigghoder da. Så det er jo det her, og den her nå jeg viser. Jeg har jo vist den før, men den tåler et lite gjensyn. Den reka her sånn, helt fantastisk. Den veien her så går den i overflata, snu den andre veien så går den dypt. Er veldig myk, så når kjøreten tar den så kjennes det liksom ut som en ordentlig reke, så den sverdier det godt. Veldig effektiv, virker utrolig bra i sola. Den blinker sånn. Så, masse kjempe morsomme ting du kan feste i enden av en bombardadupp. Avslutningsvis så tenkte jeg skulle vise hvordan jeg har det utstyret her på stangen min. For det er det faktisk ganske mange som har spurt meg om. Og det ser stort sett sånn ut når jeg er på fisketur. Det her er en ny stang for året. Det er en Daiwa Silver Click. Den er helt fantastisk. Silver Click Sea Trout heter den her sånn. 11 fot, 10-30 gram. Ganske slank i designet til å være en stor stang. Jeg har Daiwa snelle på, og Daiwa X8 Braid. Husker jeg, eller tror jeg, ja, Daiwa X8 heter den Braiden her, i 0,17. Så jeg kostet på meg litt tjukkere Braid på bombarda-riggen min. Men det jeg skulle snakke om er hvordan jeg transporterer, hvordan jeg har altså det her med meg. Fordi bombarda er lik lang fortom, altså 3-4 meter lang fortom. Så veldig mange av dem har duppen helt oppe i stangtuppen. Ikke gjør det. Fordi når du transporterer det her da, så vil den tunge duppen slå mot den tynne stangtuppen, og da vil stangtuppen ryke. Så det jeg har gjort er at jeg har dratt altså duppen hele veien ned til snella nesten, og så har jeg da tatt fortommen rundt snellefoten og hele veien opp til stangtuppen. Der kan du også ta fra stangtuppen og ned igjen. Og da fester jeg altså flua eller agnet i den lille metalldelen der. Ikke ta kroken på innersiden av stangringen, for da ødelegger du keramikken som er der, og da sliter du stykker lina di. Men sånn er det i hvert fall altså det ser ut når jeg transporterer det. Veldig enkelt og greit. Og da er det vel, når jeg har det klart, så må jeg nesten ut og prøve det. Nå har jeg en ganske stor, i størrelse 6, en beige marabu-rek igjen, som jeg har veldig trua på i dag. Men da har dere i hvert fall fått sett den nye Inno-klikken. Og så har jeg fortalt litt om hva som er forskjellen på Inno-klikk og den klassiske Inno-duppen. Så da er det bare å ønske dere skitt fiske og ha en god fiskesesong. Skulle snakke Her daven. Ordentlig bombarda Inno. Ordentlig bombarda blød til vannet med tanke på, nei, blød. Her daven.